Klikk her for å komme til barne-TV. Hjem, skru av lyden. Barne-TV? Ja! Du gjetta helt riktig. Supert! Du helt rå, du. En gang til. Det her glimrende. Det glimrende. Du klarte det. Du bare helt superflink. Nå kan du bruke musepekeren til å sprekke alle ballongene. Kanskje du kan hjelpe meg? Start. Hjelp. Start. Det glimrende. Alle bokstavene riktige. Jeg bruker prompekraft. Hold up. Hvis du holder museknappen nede, kan du se. Hjelp. Det ble blink.